Takk, president. Ja, det er jo den internasjonale dagen for Downs syndrom, der vi skal løfte mangfoldet og få fram at alle mennesker sammen var det uavhengig av egenskap og diagnose. Så har regjeringen fremmet en evaluering av bioteknologimeldingen, og der har de latt viktige verdispørsmål stå åpne og latt Stortinget få ansvaret for å konkludere. Og et tilbud som kan bli vedtatt er å innføre tidlig ultralyd for friske gravide kvinner. Og et sånt rutinetilbud vil ifølge Kunnskapssenteret sin rapport ikke føre til helsegevinst for mor eller barn, men det undersøkelsen er god til, det er å påvise Downs syndrom før 12-ukersfristen for fri abort. Og i andre land som har innført dette tilbudet, så har det ført til at barn med Downs syndrom omtrent ikke blir født lenger. Spørsmålet er hva statsministeren som Høyres leder mener denne saken her, for her vil jo Høyres sitt landsmøte være avgjørende for hva standpunkt flertallet lander på. President, nå er det statsministeren som står og svarer fra talerstolen her, og da er det regjeringens spørsmål vi skal egentlig svare for, og ikke Høyres leder som stiller til spørretimen. Vi stiller heller ikke opposisjonens leder opp i spørretimen for å stille spørsmål direkte til dem. Dette er et tema som skal behandles på Høyres landsmøte, og jeg er litt opptatt av at en leder ikke alltid skal forhåndskonkludere alle diskusjoner som skal foregå på et landsmøte. Det er jo noe med at da legger du et press på partiets åpne diskusjon. Vi valgte i fjor å si at vi skulle ha en god og lang diskusjon, og det har vi faktisk brukt 6 måneder på i partiet. Diskusjoner i veldig mange deler av vårt parti med ulike synspunkt knyttet til dette. Og jeg har ikke tenkt å bruke Stortingets talerstol på å forhåndskonkludere landsmøtedebatter i disse diskusjonene. Jeg har, de som har lyst til å vite hva jeg mener, kan sjekke opp hva jeg har sagt før, i stedet for at jeg skal gjenta alle ting. Ting utvikler seg også. Jeg har vært skeptisk til det som er tidlig ultralyd tidligere, men jeg har også sagt at jeg er åpen for å se på mange av disse spørsmålene på nytt.